Før vi starter, setter vi over til Dagsnytt med de siste nyhetene. Her er nyhetene. Mitsubishi Cordia Sarajevo 1600 SR, Mitsubishi Tredia Sarajevo 1600 GLS og Mitsubishi Galant Sarajevo 1600 GL. Og nå været. Med Mitsubishi totalgaranti er du helgardert. Vi sitter her i Mitsubishis presseloge, og salgssjef Meidol Wienerstang, hva innbefatter Mitsubishis totalgaranti? Vel, den innbefatter blant annet en garanti mot gjennomrusting i 73 år, bensinforbruk bare på annenhver mil, garantert akselerasjon fra 0 til 100, garanti mot kollisjoner i 6 år eller uansett kjørelengde, en treårsgaranti mot fulle askebegre, soltak i ekte skinn, airconditioning i handskerommet, overhengende bakaksel i 18 karat gull, eneste bil med varselfirkant, trykkupé med surstoffmasker i taket og redningsvester under setene, ekte edderhundsfjærer på alle fire hjul, fluesmekker i baksetet som standard, halogenfrontlys i fire farger med trinnløs dimmer, sekssiffret kodelås i hver dør, fosfatfri direktinnsprøytet katapultmotor som nøyer seg med 4 oktans bensin, utvendige farger, intervallseter, blyglassvinduer bak, trinnløs speedometer med flere hastigheter, statsdrevet vifte, atomfri soner i baksetet, roterende ratt og nedfellbar gasspedal, samt muligheten for tilkobling av sidevogn mot et tillegg i prisen. Si meg, Wienerstang, er det sant alt dette da? Vel, kanskje ikke helt, men det jagger ikke mye om å gjøre. Takk for det, og da vi klar for resultatene fra den store missekonkurransen. Mine damer og herrer, nummer 1 og Mitsubishi, Sarajevo! Og nummer 2 og Miss Fornøyd, Siri Lanka! Og nummer 3 og Mistenkelig, jeg vil tillegge meget mistenkelig, Karl-Heinz Stuckenschneider! Unnskyld, har de tid et øyeblikk? Ja. Hvilken bil ville de foretrekke hvis de kunne velge? Jeg ikke noe glad i å kjøre bil, jeg. Nei, kutt! Hør her, dette en reklamekassett for Mitsubishi, ikke sant? Du skal bare si Mitsubishi Tredia Sarajevo 1600 GLS. Det klart? Nå ja. Har vi gått gjennom dette så mange ganger, nå må du kunne klare dette her. Ja, ok, ja. En gang til. Kjør lyd! Lyd går. Unnskyld, har de tid et øyeblikk? Ja. Hvilken bil ville de foretrekke hvis de fikk velge? Bil? En Rolls Royce, kanskje? Nei! Kutt! Hør her, det er utrolig at de ikke kan klare dette her. De betalt for å si Mitsubishi Tredia Sarajevo 1600 GLS, ikke sant? Jo. De bruker å snakke sant en gang. Bare si det! Ja. Alright, så her, ta manus da. Her det manuskriptet, ikke sant? Så bare leser du her. Mitsubishi Tredia Sarajevo 1600 GLS, ok? Ja. Klart? Ok. Kjør lyd! Unnskyld, har de tid et øyeblikk? Mitsubishi Tredia Sarajevo 1600 GLS. Var det bra? Her i studiodag har vi faktisk en mann som påstår at han i stand til å imitere en Mitsubishi Cordia Sarajevo 1600 SR. Stemmer dette? Ja, det stemmer. Helt utrolig, men vi skal visst få en demonstrasjon her. Er du klar? Ja. Vær så god, sett i gang. Jeg sa vær så god. Ja, vær så god, hva mener de? Ja, de kan sette i gang og gjøre det. Sette i gang? Ja, men skal jeg gjøre det en gang til, altså? Ja, har de gjort det i det hele tatt, da? Jeg har ikke hørt noen ting, jeg. Nei, hørt? Nei, jeg kan ikke imitere lyden. Det er utsett jeg kan imitere. Da vi direkte inne fra annen omgang i hopprennet her i den lille bakken. Og det hopp nummer 56, det nordmann Thorvald Pølsebubråten, som dessverre bare ligger på 27. plass etter første omgang, som altså ledes av østtyskeren Wolfgang Bratwurst Esser foran finnen Kari Ulli Buksa. Og på en sensasjonell tredjeplass hittil italieneren Paolo Tomato. Men altså, mine damer og herrer, det Pølsebubråtens tur. Hele Norge med deg nå, Pølsebubråten. Nå må du få det til. Der tar han fart, kommer ut fra hoppgang. Der en hoppgang, han kommer høyt over kulen. Får begge skiene fint under seg og legger seg utover. Pene samlede ski, han trekker meter på meter på meter. Og fjellstøtt ned.
gråten, og det ny bakkerekord her i den lille bakken. Og så still, da skal vi se. Han får 13, 20, 20, 20, og hør her, 21 av den siste dommeren. Og han ikke svensk engang, han norsk. Men det hjelper ikke, mine damer og herrer, for øverst og laveste karakter strykes. Han står igjen med stillkarakterene, 3 ganger 20. Jeg skal prøve å få fatt i pølsebrotten her nå. Pølsebrotten, kom bort hit i bro et øyeblikk. Hallo, pølsebrotten, kan du komme hit? Hva kommer da, mine damer og herrer? Ja, pølsebrotten, en fantastisk prestasjon. Etter første omgangs mislykkede hopp lå du helt ned på 27. plass. Nå ble det bakkerekord, og du oppe i teten. Hva har skjedd? Vel, jeg skiftet ski i pausen da. Oi, jøss, det må ha vært fantastiske greier. Hva slags ski det å skifte til? Mitsubishi. Og vi kan ønske velkommen til den store, store spørrekonkurransen og selve finalen, der man ved å svare riktig på 2 spørsmål kan vinne 100 000 blanke norske kroner. Og vår deltaker klar. Her kommer han, velkommen. Og hva heter du? Jeg Arne Lune. Det var ditt svar, ja. Og hva sier dommeren? Vel, det fulle og hele navnet hans jo Arne Valdemar Hector Zacharias Opec Schablong Per Sulten Herman Lune. Men Arne Lune jo så nær, så det svaret det må vi godta. Og det var fantastisk! Jaha, og da, det var altså riktig svar på spørsmål nummer 1. Og nå kommer det avgjørende spørsmål. Det altså 100 000 kroner som står på spill. Du klar? Ja. Og spørsmålet lyder som følger. Hva heter hovedstaden i Jugoslavia? Mitsubishi Sarajevo Galant. Hva behager? Mitsubishi Sarajevo Galant. Ja, det ditt svar altså? Ja. Jaha, hva sier du om her til det? Ja, så riktig svar jo Beograd, men Sarajevo, som Lune svarte, det ligger så nær Beograd, at det svaret, det må vi kunne godta. Ja, det fantastisk, du har vunnet. Gratulerer, gratulerer, her har jeg sjekken, vær så god, 100 norske kroner. 100 kroner? Men var det ikke 100 000 da? Vel, hva sier dommeren til det? Jo, Lune har for så vidt rett. Det var 100 000, men i dette tilfellet 100 så nær 1000 at det må han godta. Klokken 6:41, mandag 6. oktober 1983. Stedet saltørkenen utenfor Salt Lake City, USA. Temperaturen 135 grader Fahrenheit, og det bare 2% fuktighet i luften. Anledningen, økonomitest av Mitsubishi Cordia Sarajevo 1600 SR, som står klar på startstreken rett foran meg her. Ved siden av denne, en annen bil, heretter kalt det andre merket. Begge bilene blir nå tilført nøyaktig 5 centiliter bensin, og det nå klart til start. Først, det andre merket. Og der forsvinner den som en prikk i varmedisen. Og der får jeg signalet som forteller at bilen stoppet, og at bilen har kjørt nøyaktig 1125 meter. Men nå, mine damer og herrer, den nye Mitsubishi Cordia Sarajevo 1600 SR. Nei, dette er det andre merket. Det var den første bilen som var Mitsubishi Cordia Sarajevo 1600 SR, selvfølgelig. Mitsubishi, alltid. Hei du, Jesper Deiget. Yes, hei du. Det var lenge siden siden. Ja, bare, hva driver du med nå? Du, jeg jobber som dellag for biler, ja. Dellag for biler? Ja. Er du fotograf, da? Jo, jeg fotograf, jo. Ja, men hva gjør en fotograf på dellag for biler, da? Ta skjermbilder. Vi sitter her sammen med administrerende sursjef ved Mitsubishi her i Norge AS, Mikkel Mus. God dag. Og Mus, Mitsubishi ble valgt til offisiell leverandør av kjøretøy under vinterolympiaden i Sarajevo. I den forbindelse dere på markedet med 3 nye bilmodeller oppkalt etter Olympiabyen, altså Sarajevo. Mm-hmm. Hva med fremtidige planer? Har dere lignende ting på gang dersom for eksempel Lillehammer får vinter-OL i 1992? Ja, i høyeste grad. Vi regner som ganske sannsynlig at Lillehammer vil få de olympiske vinterleker i 1992, og i den anledning har vi en modell klar, og den har fått navnet Mitsubishi Lillehammer Sport 2,3 liter. Det var ikke verst. Nei, men fordi vi nå ikke vet om byen Lillehammer kan arrangere alle vinterøvelsene, så har vi laget en hel kolleksjon med nye modeller. Som for eksempel Mitsubishi Mjøsa Sprint GT, Mitsubishi Gudbrandsdal G35 2,3 kilos, Vi har Mitsubishi Mysen Diesel, Son Sedan, Skoppum Hardtop, Flisa Deluxe, Asker og Bærum Turbo og selvfølgelig Mitsubishi Holmen Colt GS. Vi har også en del modeller i forbindelse med vinter-OL der modellnavnet av mer generell norsk karakter, som for eksempel Mitsubishi Beksøm GT, Sushil Forvil,
lutefisk, cabriolet og Mitsubishi akevitt 2,3 liters. Men hvis Lillehammer nå ikke skulle få vinter-OL i 1992, hva da? Ja, da har vi en modell I reserve, nemlig Mitsubishi Filleren Galant.